Schätze! Nå starter du med maks lokrein! Ja. Nå var det fylte du seilen når du hadde den til lo. Ja. Du skal fylle seilen når den til le, og så trykke den ned. Ja. En gang til. Ja, bra. Du kunne vært raskere, men nå satte du ned med full trykk I seilet. Det var mye bedre enn den forrige. Nå du veldig flink på å beholde lekrengen, helt til du setter deg. Vent, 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 vent! Nå det samme feil. Nå venter lenger på lo, når du skal ha det fra styrbord til babord. En gang til!